bli lav reaksjonstid da i første start, så da var det sikkert en prosedyrefeil. Ja, så en rask start igjen for Ginny Crawford. Hun har jo 11-10 som personrekord på 100 meter. Så kommer Dawn Harper, og det blir seier til Dawn Harper fra USA. Sølvvinneren fra OL, 12.65. Og vi ser at det er veldig fine vindforhold, svak medvind i alle sprintløpene.